hvordan går det egentlig foten din om dagen? Jeg hører rykter om at det er, har sett bedre dager. Ja, det, altså, det har jo sett bedre dager når vi må gå over krykker. Den er litt sånn blå og operasjonsarr litt forskjellig. Ikke så veldig bra sånn som det er nå, men ja, jeg er vel godt mot. Nei, jeg går på antibiotika og har fått infeksjon. Og... Du kan amputere? Nei, ikke enda, men vi får se. Er du redd for det? Nei, ikke akkurat nå, men det er jo, nå har jeg gått i over 3 måneder, sånn her. Det er jo, det er ikke spesielt mye bedring. Godt. Følger du legerens anbefalinger da, må holde deg ro? Nei, eller så godt det går, men hei, du tenker jeg ligger på sofaen dag ut av dagen, det blir, nei, jeg tar meg noen byturer, jeg må det. Problemet er at Henrik bruker den jævla foten sin så jævlig mye. Han må jo ta taxi til byen, det må jo ikke vi. Men nå har han begynt sånn her, skal jeg betale taxi hver gang eller? Og så er det jo, klarer jeg selvfølgelig, det er jo du som er handicappet. Men nå har vi måttet begynt å dele på det også. Så Henrik, han er ikke snøy for å utnytte sine handicap.